Hvorfor i svarte pokker har du lagt ned akutten, som de kalte det en gang i tiden? Ja, antageligvis for at det var mulig å gjøre noe som helst som hadde med avrusning å gjøre det. Det finnes ikke en jævla avrusningsstasjon i Oslo. Hvor mange musikere skal jeg miste til helvete som foregår ute på kaffa her? En time før det gnistrende innlegget i FRP's grupperom på Stortinget står Harald Tusberg junior på plata utenfor Oslo S og funderer på om han skal stå fram med fullt navn i dag. Han er musiker og sønn av tidligere forfatter og programleder i NRK, Harald Tusberg. Jeg har aldri vært med på noen sånne typer demonstrasjoner på grunn av at jeg har i grunn av vært taushetsbelagt gjennom navnet mitt opp gjennom årene. Men hva er det som har forandret seg i år? Kanskje at gitaristen min døde for en uke siden og kom hjem i kiste fra utlandet, da han måtte flykte fra landet for 15 år siden. I år, som i fjor, var det Arild Knudsen i Foreningen for human narkotikapolitikk som ledet flere titalls narkomane opp Karl Johan til Løvebakken. Da er vi tilbake på nøyaktig ett år etter at vi var her sist, og situasjonen har dessverre blitt verre, mer prekær enn da vi gikk her i fjor. Ok, det blir sikkerhetskontroll når vi går inn. Håper ingen har med seg noen stikkvåpen eller noe sånt, og at det går raskt og smidig. Du må ta putte jakka di, lua di. Ja, jeg putte opp i der. Ja, kom deg gjennom, Thomas? Ja, jeg gjorde det. Det gikk greit. De bare kjørte den gjennom en sånn scanner. Så. En rusavhengig går kanskje ikke rundt med så mye farlige objekter? Jo, sprøyter. De kan være farlige. Ja, nei, ellers så er vi snille mange av oss. Ja, så du har lagt igjen sprøytene i dag? Nei, jeg tror jeg har et par på meg, faktisk. Men du fikk dem gjennom da? Ja. Det er nok ikke ofte at heroinsprøyta finner veien inn på tinget. Det er heller ikke ofte at Thomas Karoliussen får servering fra de folkevalgte. En kanelboll og en kaffe. Sukkerbitter. Ja. En liten bonus. En liten bonus i dag, det her. Det må jeg si. Lenge så har du spist, eller? Ja, vel en... Ja, et døgn siden, tenker jeg. Jeg har spist noe ordentlig, ja. Et døgn? Ja. Det er vanlig det. Jeg er ikke så sulten for tiden. Det blir mye jobbing og prioritere pengene helst for å ikke ligge syk. Så. Etter at Thomas har fått i seg en kanelbolle og tre sukkerbiter, dukket blant andre FRP-leder Siv Jensen opp for å lytte til de rusavhengige. Det er en ulykksalig situasjon for landets rusmisbrukere. Vi har en regjering som ikke har iverksatt noen tiltak av betydning for å bedre på deres situasjon. Og da er det viktig at vi hører på dem og de innspillene de har, for hvem vet vel bedre hvor vanskelig dette er enn de som har skoene på. Mine damer og herrer, vil jeg få lov... Det var ikke mange politikere som hadde tid til å lytte, men representanter fra FRP, Arbeiderpartiet og SV fikk høre hva folk som Thomas sliter med hver dag. Jeg vil også bare si at jeg har gått 5 år på Dolkontin, fungerte bra, gikk 4 år på metadon, holdt på å dø. Så, ja, takk. Kommer til å kjempe helt frem til bystyret. Så må dere få opp noen avlysningsstasjon. Jeg skjønner ikke at det ikke finnes i Oslo. Det er jo helt tryende. Ja, jeg er helt enig. Det er jo helt uholdbar. Ja. Tusen takk for møtet her. Vi må kjøre litt sånn pulje ned heisen på samme måte som vi... Ja, Thomas, er det noe håp etter et sånt møte? Ja, vi er jo lovt, men vi får se hva som skjer etter hvert. Vi har blitt lovt ting før, og det har ikke blitt holdt. Så vi får se.